Ja, nå tenkte jeg skulle vise dere hvor fort jeg har gjennomsnittsfart da, på en 5000 meter når jeg setter pers. Så er det bare å henge seg på. Jeg blir faktisk ganske sliten på det her nå. Jeg gruer seg til sesongen hvor jeg må holde dette her i 13,5 minutter. Det er som tyngre på mølla, så er jeg litt om tunge sko. Bare det hjelper litt i kontra å løpe på banen. Da. Så har man felt, og så er man gjerne litt bedre forberedt på den farten her. Jeg kjente jeg liksom nesten litt å stivne for slutt. Helst ikke sånn super anpusten, men jeg kjenner at det er fort. Da. Så jeg er fornøyd med å holde det i 13 minutter. Det er jo bra fart, så det er jo Finn Marius som har holdt raskere fart i Norden, da, faktisk på 5000. Så det er en bra fart, så det, når jeg løper 5000 på sånne pers, så går det gjerne litt saktere i starten, og så går det fortere på slutten.